Den siste finish for kostymene til T-banen gjengen. De kommer hvert øyeblikk og skal se dem, så jeg håper gjengen ikke synes det helt pyton. De ikke vant til å gå med singletter og kapser og matchende sokker og... Jeg tror ikke det hverdagskost, da. Hei! Hallo! Hallo! Så gøy! Det er bra! Yes! Sjans! Bra! Ja, det er jo veldig bra! Ja, ser dere, har dere lagt merke til noe, eller? Nå! Ja, skulle jeg se! Ja. Dette er uniformen deres. Ja. Hva synes dere, da? Du klærer jo sjelden kaps, men mer for frem. Ja, det ikke hverdagskost det kostymer her, jeg skjønner det. Men vi skal jo inn en karakter, vi skal bli streetdansere, da må vi også se ut som det. Ja. Jeg er veldig, veldig lyst til å se dere i det, rett og slett. Sett i gang, dere ser hvor dere skal. Jeg gleder meg veldig til å se det her. Få på outfitten, se oss like og bare rocke det på. Jeg synes det var så galt, jeg. Jeg føler meg litt street, liksom. Litt sånn old school street. Ja, jeg synes det var litt kult, da. Jeg var veldig spennende. Jeg synes det ser skikkelig stil ut. Det mener jeg, altså. Men jeg synes det like greit at vi ikke har speil akkurat, da. Og 30 år yngre. Å, takk. Jeg mener det, altså. Hvordan kjennes det? Er det veldig uvant, eller er det...? Veldig uvant. Definitivt. Jeg synes det greit. Ja. Naturlig. Ja, men du har litt, sånn, litt mer sånn frihets... du føler, den følelsen da, du har, det at du er litt mer sånn fritt og... Ja. Du tar eierskap til det allerede. Så er det det handler om, at dere må ta eierskap til det og tenke at, ok... Greit, sånn. Dette er meg akkurat nå. Og da slipper dere også være dere selv når dere står på scenen. Dere er den karakteren der. Skjønner dere? Mm. Og da kan man faktisk dra dem lenger. Kan dere bryte opp armene? Ja, bare det. Bare en detalj som er mye bedre. Ja, mye bedre. Ja. Altså, hvis dere bare går inn og koreografien igjen nå, så kommer dere til å kjenne allerede en forandring. Og da er det bare, ok, jeg kjenner det. Skjønner dere? Kan vi prøve det, klart? Yeah. Yes! Yes! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3. Jeg tenkte jeg fikk se kostymen, og jeg tror dette her blir dritkult. Jeg tror det kommer til å se skikkelig fett ut med de. Jeg tror det blir et bra show med de, og du blir en karakter i de, og da må du ha det sånn, ikke? Klink! Og så... Se på alle rand, da begynner det å se ut som en gjeng, en familie, og... Det her, ja, jeg er veldig fornøyd å synge. Det var kult å se kostymen. Jeg tenkte, wow, nå kommer det til å bli skikkelig street dancer. Så, dere er den mest proaktive gjengen jeg har vært borte i. Altså, dere har bestemt dere vi skal få det til, og jeg skal være ærlig, jeg synes Khan var litt kokk i begynnelsen, altså. Ja, to treninger rått. Og nå er det sånn, ok, jeg lurer på om det kanskje er rett. Ja, men dere virkelig angriper det. Koreografien er ikke inne enda. Og det er masse detaljer som skal jobbes med. Men jeg ser lys gjennom tunnelen. Og det lyset kan bli veldig sterkt, altså. Det ser vi også daglig. Ja. Den tok jeg nå. Det er bare dager igjen før T-banegjengen skal ut på scenen. Men Adil ser at det er mye som står igjen før de er helt klare. Derfor ønsker han å gi dem inspirasjon til den siste etappen. Her er elevene til oss. Fremtiden ser jeg med. Skal du høre det selv? Ja! Jeg har med en gjeng her som skal ha show om veldig kort tid, så jeg tenkte jeg må inspirere dere litt. Kunne dere tenkt dere å vise dere holde på koreografi nå, ikke sant?
Kunne tenkt å vise det, eller? Ja. Sier? Ja. Kult, yes. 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 Det er veldig imponerende. Det er veldig høyt nivå. Tenk litt nivå. Vi som begynner nå og synes at vi ganske flinke, og det liksom milevis unna. Fy søl og gode nivåer, altså. Fy søl. Det er imponerende. Helt rått. Har dere lyst til å se din hans, eller? Ja! Vi skal se om veldig, veldig kort tid. Og de har jobbet hardt. Er dere klare, eller? Ja, kult. Ok. Yes, sikkert. Ok. Det er ikke noe problem, vi fikser det. Khan er jo kjempepositiv, mener at vi fikser det her. Jeg ble brått kjempenervøs. Men vi må jo bare, altså nå kan vi få en litt tilbakemeldinger. Nå er helt profin inni hodet deres, og prosessen er nede mot gulvet. De leverer den ikke. Jeg synes det var helt grusomt å danse foran dem. Jeg hadde bare mest lyst, og jeg ønsket at gulvet bare skulle spise meg opp, sånn at jeg bare kunne dø sakte stille inni gulvet eller noe. Det er klart at det lå jo litt nervøsitet i dette her, da. Så at vi var jo litt ut av balanse, også fordi vi visste ikke hvordan vi skulle ta dette her foran andre, og hvordan andre skulle oppfatte oss da. Det var litt vanskeligere egentlig enn jeg trodde, litt tyngre. Jeg ble overraskende nervøs egentlig. Timingen kunne vært litt bedre på plass. Og selvfølgelig kontakt med publikum, da. Så det har mye å si da, når man danser til et publikum. Så man ikke ser ned, men ser opp. Ja, altså, sånn utstrålingen energi, at det på en måte ser ut som dere synes det er gøy å kose dere når dere danser, at det ikke ser ut som dere er skikkelig sur og blir rundt flau og sånn. Tilbakemeldingen vi fikk var grusom. Men sagt. Så vi hadde jo håpet på noe positivt, at de kanskje sa «Yay, bra jobba» og sånt, men tilbakemeldingen var reell, det er jo det vi sliter med akkurat nå. Jeg tror hovedproblemet ligger at dere må tro på dere selv, og stole på dere selv, og selge det dere gjør 100% ut. Og skal dere være harde og tøffe, så ikke være redd for å være harde og tøffe. Skal dere være jentete og feminine, så ikke synes det var flaut å være jentete. Og feminine, selv om du kanskje ikke føler det sånn, men det er det som er gøy med dans, at man kan være en helt annen person enn det man er. Så stol på dere selv, og la det komme innenfra. Ok, tusen takk til dere. Dere er helt rå. Jeg synes det er vanskelig. Jeg skulle stå der og være sexy. Jeg har vel aldri følt meg sexy hele mitt liv, sikkert. Så, og nå skal man ja, være en karakter som skal by på den indre, feminine, sexy jenta. Skal vi stikke inn og trene på det vi har fått beskjed om nå, eller? Ja. Jeg er faktisk helt enig. Tilbakemeldingene fra elevene til Jens og Marken er punkt og prikke korrekt. Og med tanke på at de skal stå på en scene om ikke lenge, jeg slipper ikke det her på scenen, uansett hvor ruset de er nå på. Og vi får ikke ting. Det er ikke det det handler om. Og styrke, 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 styrke! Der, ja.
Adil tar tilbakemeldingene på alvor, og går derfor rett i gang med å jobbe med uttrykk og tilstedeværelse. Er det noe å skrike? Ta han, kom igjen! Her da! Blitt jobb, Therese! Vet dere hva det betyr? Gås ut. Fordi nå fikk jeg kontakt med dere, nå fikk jeg blikkontakt. Og det ansvaret er deres. Dere kan ta med meg på den reisen, dere kan ta med Marike på reisen, dere kan ta med publikum på den reisen. Eller dere kan velge å være her. Og ta kule for dere på den reisen. Hopp og smil for oss! Hopp og smil for oss! Nå har vi begynt å fokusere på dette med uttrykk, dette med utstråling, det med å faktisk få kontakt med hjertet sitt når man danser. Og jeg får på en måte 2% av dem nå, og de 2% gjør at jeg smiler. De 2% smiler og ler, og det er den opplevelsen jeg vil ha når jeg ser de danse. Ja, jenter, kom igjen nå! Litt smil i blikket der. Der, ja, nå flørter du. Fortsett, ikke miss fokus, få på ansiktet. Hjernen jobber fortsatt for at, ja, men jeg må trinne. Du, et eller annet sted må du gi slipp på matematikken og la noe større ta over. I morgen skal gjengen overraske venner og familie med dansen de har øvd på i 3 uker. Og på vei til dagens øvelse har nervene begynt å melde seg. Jeg er aller mest nervøs for å bare tulle det skikkelig til og ikke klare det ordentlig, ordentlig bra. Altså, det sitter jo, du begynner å sitte. Du begynner å se skikkelig bra ut når du gjør det på trening. Da har jeg konkurranseinstinkt da, som gjør at jeg skal liksom være best. Da må jeg ikke best hvis man kommer ut her og tuller det skikkelig til. Jeg begynner å grue meg skikkelig. Jeg begynner å få ordentlig nerver for fremføringen. Jeg har siden starten av uka gått ut og har lyst til å kaste opp. Så dette blir veldig spennende. Adil har bedt gjengen møte ham i skogen for en siste trening. Velkommen. Hvordan går det? Bra. Bra? Bra. Det er ikke lang tid igjen nå. Nei. Dere skal på scenen i morgen. Og siste finishen fra min side, føler jeg, er å dra ut det dyriske i dere. Få dere til å få kontakt med den indre krigeren i dag. Jeg skal bli med paintball. Yeah. Dere er gira på det? Ja, ja, ja. Bli med, vi skifter, så setter vi i gang. De er flinkester, de jobber hardt, men det blir litt flinkt og litt forsiktig. Og der kan det ikke være. De må virkelig slippe dyr i seg og tørre å ta scenen og bare få på ansiktsuttrykket. Og hva er bedre da enn å få skutt litt på det nå? Jeg får lage Therese. Yes! Jeg overlever i dag. Ja. Da kjenner jeg at nå skal de få smake. Nå er krigeren klar. Kommer mer og mer nå. Jeg gruer meg litt. Jeg gruer meg. Jeg vet det kommer til vondt. Men jeg begynner å kjenne konkurranseinstinktet mitt begynner å vokse. Nå skal vi skyte motstanderen, og så skal vi nullstille oss etterpå. Og så er vi klare til i morgen. Så det hjelper. Du får litt sånn der, det vil si, vinnerinstinktet her, da. Det vil nok hjelpe når vi skal fremføre dansen min. Jeg ser konkurranseinstinkt i gjengen nå. Se på det. Jeg har ikke sett det sånn før. Jeg tror det her er bra, altså. Jeg føler at de trenger å ta med seg det her og synge på showet. Altså, fredelig. Øyeblikk, vent der, sitter den der, og trompa har sett 5 meter unna. Dårlig informant, altså. Snu deg, Gant, snu deg! Den gule der, den er min. Sorry, ass. Jo, det var vondt. Ja, det er alltid vondt å bli skutt i rumpa. Ta litt fart, så bare tenkte jeg, det er jo hjulmet. Det er kjent, og det er mine, altså. Ja, herregud.
Vi har jo vært her ute og skutt på hverandre, så jeg skjønner at dere kanskje tenker, ok, hva har dette med dans å gjøre? Men jeg så i hvert fall noe i dere nå, som jeg veldig gjerne ønsker å se.